Oppsparingsannuitet, eksempel. Du ønsker å spare opp kapital til din fremtidige pensjon. Oppsparingen skal skje ved at det settes av 15 000 kroner ved utgangen av hvert år i 20 år fremover. Og vi antar at renta er 3,5% for hele perioden, altså for hele perioden av 20 år. Hvor mye har du oppspart med renter like etter at siste beløp er avsatt? La oss se på det, og dette her er altså oppsparingsannuitet. Og vi ser at den kapitalen som vi setter av årlig, det der er det vi kaller K. Og vi har altså at N er lik 20, og vi har at renta er lik 0,035. Og da skal vi finne ut hvor mye vi har oppspart i løpet av de 20 årene med renta like etter at siste beløpet er avsatt. Og like etter er det samme som umiddelbart, kan du si. Slik at da er det denne formelen vi skal bruke. Og når vi gjør det, så bare skriver vi opp den formelen der, som er S20 i vårt tilfelle da, an U er lik K gange, og så en brøkstrek, 1 pluss R i 20 minus 1 delt på R. Så kan vi sette inn tallene. Og i vårt tilfelle så er K'en 15 000, så er det brøkken 1 pluss 0,035 opphøyd 20 minus 1 delt på 0,035, nok. Så setter vi det her inn i en kalkulator, og vi får 424.195, nok. To strekk foran og to strekk bak. Og da ser vi, merker vi oss et par ting. Som sagt, vi må skille mellom om det er like etter eller er en termin etter siste beløpet avsatt. For i det ene tilfellet, hvis det er en termin etter siste innskudd, så er det denne formelen. Hvis det er umiddelbart etter siste beløp er avsatt, så er det denne formelen. Og som nevnt i en tidligere video, det eneste forskjellen på den og den er det leddet her, 1 pluss R. Det finner vi ikke igjen her nå. Og den enkle forklaringen til det er det at her vil kapitalen forrente seg i en ekstra termin, og det er forklaringen på den ekstra faktoren der. Jeg har også merket til en annen ting. Renta er 3,5% for hele perioden. For at disse formlene her skal gjelde, så må renta være konstant i hele den perioden N vi ser på, altså i alle terminene N. Det er en viktig forutsetning for en formel her skal gjelde, men gjelder det, så er dette her riktig, og da vil vi etter 20 år ha 424.195 kroner på konto, og da er renta inkludert.